Vi skal skifte tema og gå over til dagens utnevnelse av nye statsråder, og der advarer nå ungdomsledere i sentrum mot at Per-Willy Amundsen ligger an til å bli landets nye justisminister. Så vil vi både gjøre avstand til Venstre og KrF lengre, og jeg mener det stolte kunnskapspartiet Høyre bør sette kunnskap så høyt at de ikke utnevner en statsråd som ikke tror på klimaendringer, som er godt dokumentert. Ja, det sa Tord Hustvedt, som leder Unge Venstre. Ida Lindtveit, du leder Kristelig Folkepartis Ungdom. Hvorfor reagerer du så voldsomt på at en statssekretær i FRP tar skrittet videre og blir statsråd? Han har tross alt vært med i den regjeringen en stund. Det jeg reagerer på er jo at han har hatt svært kontroversielle uttalelser, både på klimaspørsmålet og flyktninger, som er noen av vår tids største utfordringer, og at han selv har plassert seg med det langt ut på høyresiden i FRP, og innsette han da som statsråd, det vil dra regjeringen et langt stykke til høyre, i motsetning til det vi ønsker, at den skal et langt stykke mot sentrum i norsk politikk. Men mange av disse uttalelsene kom jo faktisk før dere sa ja til å være samarbeidsparti med denne regjeringen? Ja, og det viser hvor vanskelig det for eksempel er for KrF å skulle sitte i en regjering med FRP, nettopp fordi at man har en del av FRP som både er skeptisk til om klimaendringer faktisk har noe med hva vi gjør som mennesker å gjøre. Men da må man jo lure på om ikke du har tenkt på det før. Jo, absolutt. Og det er jo noe av grunnen til at vi har hatt vanskeligheter med å samarbeide med FRP, både tidligere og gjennom denne regjeringen. Men du sa jo i sommer at du ville åpne døra også for et regjeringssamarbeid med FRP. Nå ville ikke din organisasjon det, men det ville du. Ja, det er fordi at det er veldig mange også konstruktive FRP-ere, og vi har fått til mye god politikk sammen med regjeringen. Men det siste spesielt halvannet året så har vi sett at høyrepopulister fra FRP har fått mer og mer innflytelse og makt i regjeringen og i de politiske forslagene som utarbeides. Og det gjør at samarbeidet blir vanskeligere og at det blir uaktuelt for KrF å skulle tenke på å sitte i en regjering med FRP. Så nå er du også overbevist? Ja, og med de valgene som Erna Solberg her tar, med hvilke personer hun setter ned i regjering, det er ikke mer enn et par dager siden vi hadde Høyre representanter fra Stortinget som gikk ut og advarte mot klimaskeptikere i FRP, og et par dager senere så innsetter faktisk Erna Solberg kanskje da i dag en klimaskeptiker i regjeringen selv, og det mener jeg er ganske alvorlig, og det viser noe om hvilken retning denne regjeringen drar, og det er en helt annen retning enn det jeg mener er godt for landet. Det som vil gi oss god politikk, både når det gjelder flyktninge, innvandringsspørsmål og klimaspørsmål. Kristian Tronning Riise, du sitter her og smiler og ler faktisk som unge Høyre-leder. Er ikke du bekymret for statusen eller imaget til Kunnskapspartiet Høyre? Jeg smilte fordi jeg var litt ivrig på å få ordet, men, ja, <kom igjen. laughs> men jeg må bare få si først at vi diskuterer jo her en hypotetisk problemstilling. Det har jo ikke skjedd en offisiell utnevnelse enda, men la det være. Poenget for meg her er jo at det finnes ingen privatpraktiserende statsråder i Erna Solbergs regjering. Det er Sundvolden-erklæringen og samarbeidsavtalen som styrer hva det er regjeringen gjør. Jeg er ikke her for å forsvare Per-Willy Amundsens tidligere uttalelser om klima eller om andre ting. Det er nok mange av de uttalelsene jeg synes er like tullete som Ida, men jeg synes jo kanskje at Unge Venstre og KrFU skulle slutte å undergrave sine egne gjennomslag i dette regjeringsprosjektet. For det er jo ganske nylig nå, så har jo regjeringen lagt frem et budsjett etter store gjennomslag for både KrF og Venstre, som ble omtalt som det grønneste budsjettet i Norgeshistorien. Og det er jo kjent at det er i hvert fall en fløy i FRP som ikke er spesielt opptatt av klimatiltak, da, for å si det sånn. Og da burde jo kanskje heller KrF og Venstre nettopp slå seg på brystet med at de får gjennomslag, og på tross av det så klarer de å få til god og offensiv klimapolitikk, og det er jo også det som er regjeringens utgangspunkt. Kanskje du tenker på det, Lindtveit? Jo, jeg er veldig fornøyd med de gjennomslagene vi har hatt. Samtidig så viser både politiske forslag, sånn som innstramningene til Listhaug, at en mindretalsregjering kom med et ultimatum som start på budsjettforhandlingene, at også en høyrepopulistisk fløy i FRP har fått mer og mer innflytelse,
også nå inn i regjeringen, og det bekymrer meg. Og det har noe med det aktive valget som Erna Solberg, som faktisk bestemmer hvem som skal sitte i den regjeringen, tar, på hvilken retning hun ønsker at regjeringen skal dra i. Hvor mye mener du at dere taper på Sylvi Listhaugs uttalelser, eller eventuelt Per Willy Amundsen i dag? Jeg er i hvert fall sterkt uenig. I forhold til de seirene dere har fått, da? Jeg er sterkt uenig i de uttalelsene som disse personene har kommet med, og hvis disse ryktene er riktige, så vil de sitte i samme departement. Og så er det alltid sånn at en regjering tar beslutninger sammen, også på for eksempel klimaspørsmålet, og det å da ha en sterk klimakritiker i regjeringen vil jo påvirke de beslutningene som regjeringen tar, og det er jeg skeptisk til. Hva tenker du, Tonning Riise, er det sånn at når man først går inn i regjering, så får man på en måte dempa de avvikende standpunktene i forhold til hva regjeringen står på? Ja, så det er jo sånn at alle statsråder som kommer inn i regjeringen er jo pent nødt til å forholde seg til regjeringserklæringen, til det som er utgangspunktet for regjeringens politikk. Og der har jo klimaskeptikere lite å hente i det prosjektet som vi har sammen, for å si det sånn. Så ser jeg jo ikke den helt store begrunnelsen for den alarmismen som Ida viser her. Når det gjelder en del av innstrammingene i asylpolitikken, så er jo det noe som et bortimot, eller ganske samlet storting i hvert fall, har vært med på. Og vi har jo nettopp lagt frem det som både dere og Venstre selv har omtalt som det grønneste budsjettet i Norges historien, så det kan jo umulig være et tegn på at klimapolitikken går i feil retning, til tross for at det finnes en mindretalsfløy i FRP som er mer tvilende til det utgangspunktet for klimapolitikken. Men alle politikere er jo i politikken for å forandre politikken, og jeg tror på Amundsen når han sier at han ikke tror på klimaendringene, og det er det som bekymrer meg sterkt. Og jeg tror også at han er i regjeringen for å få gjennomslag. Og vi må nesten vente til klokken 16 med å få svar på resten av regjeringen som skal styre klimapolitikken fremover. Ansvarlig for Politisk kvarter var Lilla Sølesvik, Vår tid er ute.